Leo Løgaard bråstanset og hogg tak i armen min. Jeg fulgte blikket hans. På en svær plakat i vinduet til Fritt Folk sto det To jøder på vei til Sverige skyter norsk politimann. De fortsatte gjennom Folketeaterpassasjen uten å si noe. Vi stikker opp om kontoret mitt, sa Leo. Han var tanntekniker og hadde kontoret sitt i Brugata. Hva tror du om dette? spurte jeg. Da vi hadde slengt av oss frakkene. Nja … Leo gikk bort til vinduet og stelte med blendingsgardinet. Tar de represalier, blir det oss jøder de kommer til å gå utover?» Leo gjorde en utålmodig bevegelse med armene. Begynn nå ikke å male faen på veggen for denne plakaten skyld, Moritz. De har vært der i snart tre år uten å forfølge oss mer enn andre nordmenn. Vel, vel, men noe sånt som dette har det ikke hendt før. Nå har de fått en kjærkommen anledning til å legge han på oss. Jeg lurer på om det ikke er på tide å stikke over til Sverige. Ta det nå litt med ro, sa Leo og satte en flaske landsøl på bordet. Se nå ikke ut som om Gestapo og alt sto i trappa. Bløff ikke, Leo, du er nærgukke så lite oppskaket sjøl. Har du tenkt å ligge hjemme i natt? Leo så fort på meg. Har du? Ellers er denne divanen brei nok for oss begge. Vi sov på kontoret til Leo den natta. Det ble ellers ikke så mye søvn, akkurat. Vi diskuterte og pratet det meste av tiden. Leo trodde ikke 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 det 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 ville hende noe. noe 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 alvorlig i alle fall. Herregud, sa han. De de tok 100 jøder eller noe slikt i fjor og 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 satte dem på grini en måneds tid så slapp de dem ut. ut. verre det sikkert ikke denne gangen heller. Og det kan vi holde ut. Selv så jeg ikke så optimistisk på saken. Jeg bestemte meg for å holde meg borte fra hybelleiligheten min de første dagene.